Åh, det her. To katter som krangler. Kajsa griner. Hei, sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg I dag. Endelig så det en ny Crazy Cat Lady. Dessverre så ble det litt tekniske utfordringer med den forrige episoden, så den kom dessverre ikke ut. Hva som skjedde der, det vet jeg dessverre ikke. Jeg klippte hele videoen, gjorde den klar, men I det jeg skulle eksportere en sånn at jeg kunne legge den ut på YouTube, så fikk jeg bare ukjent feil hele tiden. Ja, jeg fikk I hvert fall ikke ut den, og så videoen før jeg filmet inn Crazy Cat Lady gikk fint, og den etter gikk fint, så jeg vet dessverre ikke hva som skjedde der. Beklager så mye, jeg kan virkelig ikke ha sagt det mange nok ganger, men det skjedde egentlig ikke så veldig mye spennende. Jeg husker egentlig ikke helt hva som skjedde, for det dessverre en uke siden jeg spilte inn. Men vi adopterte katter, som vanlig, og vi ga kattene nye hjem. Og så fant jeg ut at alle katter vi adopterer, altså voksne katter, de får vi da 400 millioner for, og kattungene får vi da sånn varierende beløp for, for dem kan vi da adoptere via telefonen der og få penger for dem. Vi har nå flyttet kjøkkenet ut fra stua, så det vil altså da si at da har jeg da stua her nå, og så har jeg da kjøkkenet her. Det litt begrenset med midler her enda, men det kommer seg. Det viser seg at du kan faktisk tjene ganske godt på katteadopsjon. I hvert fall ifølge mine regler, så det blir fort mye bedre her. Det vi skal fortsette med I denne episoden her, det jo da å fortsette med å adoptere hjemløse katter, og få de videre til et bedre hjem. Jo, vi fikk også besøk av Vlad I forrige episode. Altså, det litt så morsom historie der, fordi den tavne makeoveren som jeg la ut på tirsdag eller onsdag, jeg husker ikke helt når det var I forrige uke, så jeg filmet inn den før jeg filmet inn Crazy Cat Lady. Det var bare så morsomt at han da fikk en så drastisk makeover, og jeg begynte jo å le av han. Jeg kalte han jo ja, han der fra Game of Thrones, som jeg ikke husker navnet på akkurat nå. Det var bare så ironisk at han da kom på døra mi og beit meg den natta og var sånn virkelig? Hva du redd for? Det så som var TV-en. Hva driver du med? Hvorfor leker du I kattedom? Men du, Una, jeg husker ikke om jeg fikk deg til å pare deg med Siko. For det kan du gjerne gjøre sånn at vi da får flere kattunger her. Jeg har hørt om en helt vild fest borte ved skelten nå. Lyst til å bli med. Klarer vi å drøye det her lengst mulig? Sånn at de to parer seg. Kom igjen. Nei, vi bare... Nei! Nei! Nei, jeg gidder ikke der. Så forhåpentligvis nå så blir det da kattunger der. Kanskje vi da skulle gå på Lucy, sånn at hun også kan få kattunger. Vekk, Lucy. Lucy. Hva var det der? One eternity later. Det var en sjukt creepy lyd. Jeg vet ikke hva det der var. Men kan du gå og pare deg med Siko? Una skal ha kattunger! Woho! Ok, hva skjer her nå? Hvorfor kan ikke du gå og pare deg med Siko? Det liksom en sånn trekantdrama her nå, på grunn av at Una og Siko kjæreste, liksom. Åh, Katrina! Seriøst, mas! Hvor dere? Lucy? Kan du... Ok, går du på han nå? Det helt greit å rose Siko nå. Han har tross alt gjort en viktig jobb her. Nei, men vet du hva? Jeg tror egentlig ikke det noe særlig mer spennende å finne på her, annet enn å da ut og finne de her. Kan du kommandere Lucy til å ta de fuglene der? Hvorfor kan ikke de to andre ta de fuglene? Det noe på grunn av trekk og sånn? Hva slags trekk det Siko og Una har? Lettskremt, fri sjel, lat. Lettskremt, vennlig, fjern. Nei, jeg vet ikke. Hvor klant det på?
Lucy skal ha kartonger. Woho! Kan vi åpne det her? Der fant vi noen fjær. Surprise, surprise. Det noen katter ute her nå og vandrer? Hvis jeg da får to kattunger hver, nå må jeg bare regne litt her. Si vi da får to katter hver da, på hver katt her, så blir det da 4, 5, 6, 7, 8. Da kan vi ikke adoptere noen nye katter her nå. Så jeg tror egentlig bare at vi venter til de to føder kattungene sine, sånn at vi da kan gå videre her. Noen av dere kattungene kommer jo aldri. Altså, jeg sikker på at jeg sitter her og sånn, åh, Gud vet hvor lenge, jeg vet ikke engang om jeg skal... Altså, i hvert fall 10 minutters tid, som jeg da sitter med speed 3 og venter. Men Lucy kan få lov til å gå og jage de her fuglene, sånn at vi da får flere fjær. Så dikker jeg at hun kommer til å legge det bak der hvor hun pleier å gjøre det, altså bak huset der. Følg etter Lucy, se hvor hun går. Der hun går dit, vet du. Det hadde vært dumt å gå inn for å legge det der, men greit. Vi går og åpner den. Så tenker jeg at vi kan prøve å få solgt noe av det overflødige fjern som vi har. Vi har fire... Una har sprekkefjærlig! Da det snart så hun føder, og da det snart så Lucy føder også. Så hadde det vært veldig fint om hun snart føder her. Lucy, jeg er sprekkefjærlig! Kan kattene her snart føde? Sikkert kan du... der kom det katt! Hva vil du kalle henne? Så det bare random, vi skal fiffi, det høres fint ut. Yes, to! Fiffi og Kitty. Kan du gå og be han om å slutte å klore den der? Det var søte! Du skal ikke beholde den da. Herregud, så søtt! De gjør sånne søte ting. Det er helt fantastisk når de gjør det. Der kom de! Mini! Yes! En til! Kimmy, hvorfor får jeg bare jentekattunger? Hvordan ser de to ut da? I alle dager skjer med Lucy her. De så kul! Men vi kan begynne å selge kattunger her. Herregud, så søtt! Selv kjæledyr. Kan vi starte med Fifi? Yes, vi vil selge Fifi. Fikk 400 millioner der. Så godt! Vi kan lage mat mens vi venter, for det her tok 100 år. Der ser det ut som det kom meg. Hva skjer nå? Kamera ble sentrert hit, det sikkert på grunn av at Fifi... Nei, men det Kimmy. Ok, hva skjer her nå? Bugs, gotta love them. Fifi betente der nå. Hva driver du med? Kan vi gå på neste kartong da? Kan vi da ta Kitty? Yes, vi vil selge Kitty. Fikk vi 350. De to her funker ikke sammen. Hvem er det nå? Det Lucy. Så har jeg sikkert Siko igjen. Nei, Una faktisk! Der ble Kitty solgt. Ok, hva skjer her nå? Ikke noe som skjer. Ok, der går han. Da selger vi neste. Selger vi Mini. Yes, vi vil selge henne. Det blir bare mindre og mindre penger fra kattungene her, av en eller annen grunn. Mens vi venter på at de skal... Jeg vet ikke hva jeg skal finne på en gang. Men det noen katter i nærheten her nå? Det en der. Kan vi gå og bli kjent med deg? Vinsa! Det var søtt navn. Vi egentlig veldig trøtte, så vi burde egentlig gå og legge oss. Ja, der gikk jeg egentlig og la seg. Det greit. Ok, det her bare klikket seg helt, så jeg måtte restarte spillet. Fordi det skjedde ingenting. Så vi prøver en gang til. Kan du adoptere vekk en av kattungene her? Mini? Yes, vi vil selge Mini. Takk for lov, så hadde jeg laget det rett før, så jeg slapp å miste seg alt for mye. Men jeg håper virkelig at det kommer noen her og henter den opp, ellers funker det ikke, så funker det ikke med resten av episoden her. Da må jeg bare avslutte.
der kommer I hvert fall adopsjonsmøgler nå, men det var et eller annet tull her I sted, med at den bare sto der og gjorde ingenting. Det gjør den der nå også. Hvorfor skjer det her? Nei, sier du Østli, det et eller annet tull her som skjer. Jeg begynner egentlig å gi opp litt. Jeg har så liten tålmodighet nå I dag, kjenner jeg. 2000 years later. Vet du hva, jeg tror kanskje at jeg gir meg her nå. Sorry for at det ble en veldig kort episode, men det her funker ikke. Altså, litt av poenget med den challengen her at jeg skal kunne få adoptere vekk kattungene og katter som jeg adopterer. Men av en eller annen grunn så funker det ikke, og da litt av poenget akkurat nå borte. Og jeg kan virkelig ikke sitte flere timer og stirre med deg, der så håper jeg at dere har forståelse for det. Og det litt tekniske utfordringer med den serien her, av en eller annen grunn. Vi kommer sterkere tilbake I møten. Og inntil videre så håper jeg at du har en riktig fin dag, og så ses vi snart igjen. Ha det bra! We'll be right back.